Ja, da er vi på Amicalola Falls State Park. Det er Approach Trailen starter. Så nå har jeg vært inne og registrert meg og fått informasjon om hvordan jeg skal oppføre meg i skogen. Så da er det bare å finne en sti da, så rusle av gårde. Nå har jeg fått lett på antrekket og ferdig med registreringen her nede. Så da skriver man seg inn, og man har et startnummer som man har fått på forhånd. Og så får man en tag som man fester på sekken. Og du også får et nummer. Så mitt nummer er 2012, da. Så det går jo suksessivt. Så de som starter foran meg er 2011. Så der det, skal jeg opp og se på noen fossefall her på Approach Trail. Ja, da er jeg nesten på Springer Mountain, offisielle startpunktet, så jeg stoppet for å hente litt vann. Det var en fin... Så alle vannkilder, de er jo merket i appen, så her er det et fint oppkomme. Og anbefalingen her, det er jo å filtrere alt vann før man drikker. Så da har vi sånn type gravitasjonsfilter som skal fjerne bakterier og virus faktisk. Og ja, hva heter det for noe? Giardia og lignende. Så nå skal jeg filtrere et par liter vann her, og så rusler jeg videre opp til Springer Mountain. Etter 4,5 timer så er vi på offisielt startpunkt for Appalachian Trail. Springer Mountain, Georgia. Her er det utsikt over fjell så langt øyet kan se. Nå skal jeg finne et shelter som ligger 5 kilometer videre oppe i lia her. Så jeg får satt opp teltet der. Så fra Springer Mountain så er det hvite merker, eller white blazes som de kaller det her. 3500 kilometer opp til Maine, Mount Katahdin. Her har vi den første blazen. Så er det bare å følge de hvite merkene bortover. Masse rhododendronskog. Fjellelaurbær. Og så videre. Her kan man se hvorfor Appalachian Trail kalles for den grønne tunnelen. Det er jo, her er det Mountain Laurel, eller fjellelaurbær, oversatt til norsk. Og mye rhododendron og noen opplagt områder.
Så dette er evig grønn skog. Grønn året rundt. Dag 2 starter fra Stover Creek Shelter, heading north. Ingen spesielle planer og mål, bare å gå så langt som jeg føler for. Så det er veldig fint å være ute i skogen her og leve med stå opp når sola går opp. Masse hyggelige folk på shelteret her. 16 telt totalt. Jeg har kommet til Hawk Shelter og skal prøve Prewin, som de kaller det, eller utedass på norsk. Vi får se hvordan standarden er her. Ja, her var det jo rent og pent. Ja, den var god, denne pad thai chicken. Så nå nærmer klokka seg 6, så da på tide å slå leir, tror jeg. Så for å finne, det skal være noe bra område rett her borte. Så er det jo utsikt til middagen nå, da. Så, åser og skog så langt øyet rekker. Da er det solnedgang. I dag er det såkalt stealth camping, som vil si at man camper på vanlig vis, sånn som vi gjør i Norge. Jeg har utført mitt første bjørneheng. Her må man henge maten opp i trærne når man sover ute i bussen. Så det ble litt blod. Så det er mye kamp med tornekratt og glatte steiner litt av hvert. Nå henger i hvert fall matposen høyt oppe i lufta her i et tre. Jeg utførte henhold til Pacific Crest Trail Method. Det vil si at linen henger fritt ned. Hvis man fester linen, så kan bjørnen lett rive av linen, men den der varianten her skal det mer til å få has på. Bjørneheng i solnedgang, det er greier, vet du. Så den bjørnen som får tak i den her skal være relativt sprek. Henger 3-4 meter opp fra bakken og godt ut fra stammen. Det er hvis den gnager over tauet oppe ved grenen der. Det er jo ikke umulig. De bjørnene kan jo lære seg litt av hvert. De
skal vi bort og se på utsikten på andre siden her. Der er teltet plassert forskriftsmessig over 200 fot vekk fra bjørnehenget. Og håper at det er langt nok vekk fra det tørre treet der også, såkalt widowmaker som de kaller det her. Her går det an å fyre opp bål også. Da tror jeg det blir ganske fint i morgen tidlig med morgenkaffen ute på, helt ute på kanten av Shamrock Mountain, Georgia. Så ser jeg at våren begynner å komme her, noen treslag som begynner å få litt løv. Så det her var det bjørnehengtreet jeg vurderte først, men jeg ser nå at det er alt for lavt. Det hadde ikke fungert det helt tatt. Ja, god morgen. Det har vært en litt kjølig natt med minusgrader. Og grøten er klar. Så nå er det bare å nyte frokosten med det vakre landskapet her. Havregrøt, det er bra greier, vet du. Dag tre. Da er vi på Blood Mountain. Rusle gjennom storvokst eikeskog. Så målet i dag er Neil's Gap. Så det er det stedet hvor 25% av de som starter denne trailen gir opp og slenger skoene opp i et tre. Så det her er sånn landskapet ser ut i opp mot 1000 meters høyde. Ja. Da er jeg på Neil Gap, første milepæl etter 70 kilometer. Så her, det er det stedet hvor 25% gir opp og slenger skoene opp i treet. Så interessant. Så hvis man trenger noen godt brukte sko, så er dette stedet. Så her er det en butikk som er åpen en time til, så jeg trenger noe mer mat før jeg rusler videre. Open. Ja, nå er det leksjon i ekte bjørneheng. Hvor mange amerikanere har du tatt til bjørneheng?
So bartender is a specialist in bear hanging, or what you call it. I climbed up a tree for no reason. But the blue one is too close to the... I know. I just want a bear to take my food. You just want to get rid of it? Alright. Sjette dag på Appalachian Trail. Så det er vel det her vi kaller peik og villig vær. Regn hele dagen. 16 kilometer som skal undergjøres. Det er en litt kortere dag i dag på grunn av været. Og i morgen er det meldt rundt 3 inches. 75 millimeter med nedbør, så da... Nei, overmorgen var det. Så da må vi finne et shelter. I morgen så skal det være samme vær som i dag. Så nå har jeg vel 3 kilometer igjen. Til jeg kommer til Around the Bend Hostel. Så da håper vi å komme oss inn til Hayabasa og få et bedre måltid der. Da kan jeg tenke meg noe skikkelig Kentucky Fried Chicken eller noe lignende. Hungry like a bear. Så frokosten i dag, den var ingenting, for de var så hissige på å komme seg av gårde. Så jeg spiste 100 gram melkesjokolade underveis, så det er det eneste som er fortært så langt. Og en skikkelig dose med Coop ekstra kaffe da. Så de er helt over seg over Coop ekstra instant coffee. Så den beste instant coffeen de har smakt. Så det er den billigste du får tak i Norge. Den har jo faktisk vunnet noen tester i VG da, og slått neskaffe langt ned i støvlene. Det er fint å se, begynner det å bli litt grønt der. Våren er på gang. Deilig å følge naturens gang fra vinter til, eller fra vår til sommer, får vi nesten si her da. Så natt var det ikke så kaldt, men regn da.